kaptein, men har vært for en sånn stund og sveld her. Vi prater sagt i dag fra 9-4 og er noe utsikt med i båten, så vi passerer på eieren ute på venstre side. Og så har vi Lyggersjøen rett ned på høyre med Sandbornøy, ja, Sandbornøy ute på høyre side. Prater sagt ut, så kommer vi til svart høysen, så for finsk grad 1, og så setter vi ned så på rett hvert til litt høyre burslag og mer kort litt. Beautiful weather, just doing a short sightseeing before we climb up birds. So as of now we're passing a beautiful island of Sandorne on the right hand side. And we'll be doing the scene for a bit. We're going to fly shortly over at Glacier of Sortes. Before we start.
location right now.